Fantastické potěnce. Å få en sånn start, det må jeg si, det var stas. Velkommen til Fantastiske Beitostølen, hvor vi har fått med oss to skiinteresserte karer. Martin Jonsson Sundby og Sondre Sundby, bror og trener. Velkommen til Gars. Tusen takk. Ja da, det er, synes jeg jo har fortjent. Fortjent, litt fortjent at, at du blir dratt fram i lyset i et såpass bra talkshow også, Sondre. Er ikke du enig i det? Jo, det var på tide det, at du Jamel tok tak, altså, så det er jeg veldig glad for. Du har jo litt av ära för att denne karen har blivit världsmästare sedan sist han började uppkörningen på Beitostølen. Gratulerar med det förresten. Tack så mycket. Var det sånt som du trodde? Ja, ja, nej, jag tror den dagen, alltså själva löpet var det kanske inte som jag trodde, men det var sinnssykt deilig på bara liksom få lagt den lite död, klara det grejen där. Det har jag känt på, så jag har haft lite lavere skuldre in mot den säsongen här. Det var deilig. Är sånt allt efterpå blir dritkedligt liksom. Tänker du ska vi orka nu har jag gjort det jag skulle. Ska jag orka det här mer? Ja, dritkedligt är det inte. Jag älskar det här. Syns att det är allra morsomaste jag driver med så. Det blir aldrig kedligt, men det blir lite sån det att staka ny kurs, finna nya mål och på något sätt vart ska vi hen nå är ju lite utmanande. Lite mer utmanande nå kanske, men det har ikke vært noen sånn kjempeutfordring å motivere seg til denne sesongen heller. Altså. Du, Sondre, det ligger jo noen treningstimer med dere i lag bak et VM-gull. Kan du fortelle litt om det vi ser her? Kan alle gjøre det her, og så man i boks til sesongen, eller? Hvis alle klarer det der, så det til boks når det kommer til sesongen. Det må koste litt for utøveren her også, der. Det er sånn typisk all-out-drag, hvor jeg har litt lyst på 20 sekunder for meg selv rett etter målgang. Så det er mye av det vi gjør sammen, det er egentlig å sjekke status, jobbe teknisk, finpusse på både form og teknikk, og det trenger jeg sparing på. Så vi har gjort mye arbeid, veldig mye møllearbeid da. Det er lettere å kommunisere på den måten. Men det er jo på ski du som regel har arbeidstida di, Martin. Og det er jo, når man vinner VM-guld, så er det jo ikke sikkert at det alt du registrerer. Her er du i ferd med å vinne guld. Fikk du med deg at bror til Emil Iversen, Mats Iversen, også går for VM-guld ved siden av deg her? Ja, det som var litt komisk, som dere selvfølgelig ikke har fått med i klippen deres her, da, det jo at cirka en kilometer før det her, ja. Så jo faren til Emil Iversen som står og sekunderer. Akkurat, ja. Og han akkurat like crazy som det her. Så da har jeg på en måte først pappa Iversen som står halvannen kilometer før mål, så kommer bror Iversen 300 meter før, så følte jeg liksom at det her var Iversen og Sundby var litt på lag. Og så sto Emil og tok deg imot i mål, i bare overkropp. Det var jo ikke så bra da, men det... Klappet meg inn, så jeg har takket begge personlig for det engasjementet de viste, og... Sånt betyr faktisk litt, da. Så jeg fikk det med meg, faktisk. Ja, så bra. Og vi vet jo hvor lojaliteten til Mats ligger, når vi ser hvordan det gikk når Niskan passerte. Da det ned å sjekke forefallene, Tinder og viktige mails og litt sånn. Skal ikke på fingrene. Skal ikke på noen. Jeg kan helt litt på norskene. Veldig mye på norskene, og så... Sjekk en snap på Instagram imellom. Vi har tidligere testet oss mot Martin på en såkalt rulleskimølle. Nå har du lyst til å finne ut hva du kan få til av andre ting, mens du går på ski på vår fart. Vil du ha kaffe? Kom igjen, bro! Det er for mye! Nei! Yes, da har gutta Håvard og Jamel fått lov til å kjørt en makstest på mølla på Holmenkollen treningslab. Kjører vi samme testen på nytt. Vi kjører akkurat samme profil. Martin ser om han får mekka noen vafler i mellomtiden, og så tar vi en, ser vi om han klarer da å stå ut disse 3.45
som Håvard og Jamel sto. Det blir jævlig. Har du en ny økning nå om 5 sekunder? Den håper jeg du har. Fikk du en melding nå, Jamel? Da øker vi til 11 km i timen. Formfettet funker ikke! Der ja, der er vi. Deilig! Deilig! Kaffen! Kaffen på! Herlig! Deilig, vi må fylle hele hjernet! Vi må ha tykke vafler! Der har vi passert gutta! Å, helvete, nå ryker det! Kaffen jo klar på ene siden her. Ja, vi får fortsette å øke, da. Fortsetter å øke, ja. Åh, det går ikke! Kaffen står klar! Jeg klarer ikke, det er for mye! Vil du ha kaffe? Kom igjen, bra! Det er for mye! Nei! Nå ser jeg med det blotte øyet at jeg har latt Martin stå på 1 grad for mye hele testen. Åh ja, se det ja! Vi på 5%! Jeg går litt brattere enn dere, gutter. Nei, jo. Dårlig guffe på brenneren. Fortsetter å gå på kaffe. Altså, det ikke min feil at ikke treneren har satt på kaffe. Det vaffelgjerne. På riktig varme! Samuel! Kaffe! Vær så god. Å være Nordens treigeste vaffeljern, da. Vi må kalle det en vaffel, ja, altså. Nei! Jævlig dårlig formfett. Hvem er det som har produsert dette, da? Nei! Få frem tallerkenen din, da. Må få til ena, da. Blir bedre for en sted. Altså, trene litt først, og så får jeg en liten kaffeskjøp. Hva har du fortjent det der, da? Ja. Det har gått 3,45 som helst, ok. 3 biter. Første tanker, hva som slår deg når du ser det her? Nei, det klippet jo morsomt, da. Litt mer alvorlig siden, så holdt jo hele sesongen på å ryke her et par ganger. Altså, jeg stod med hjertet i halsen når... Jeg var smånervøs, men du fortsatte å pushe, men det kanskje din jobb, men... Ja, jeg pushet, men så gikk jeg ut av rommet, for da tenkte jeg, det her kan vi ikke ha noe mer. Men du holdt det på å gå litt gærent her, særlig ene kaffevarianten var jo krevende, og kaffen er 90 grader, og... Ja. Men jeg føler jeg fikk levert, da. Du gjorde akkurat det du skulle. Du gjorde jobben. Var du sliten mens du holdt på med det her? Jeg er mer nervøs enn sliten, vil jeg si. Okay. Akkurat på det tidspunktet så var det mer sånn, please ikke gå på trynet nå, typ. Nei, jeg var småsliten. Men altså. det gikk bra, da. Ja, og så vet du jo, det er ikke mye som slår en kjeft med kaffe og en liten vaffel. Ja, det var nervøst når vi bare hadde én vaffel igjen der. Vi kunne ikke begynt å kjøre på med nye vafler der, da hadde vi slitt. For vanskelig å si noe om hvordan det er i forhold til oss døde da, men vi så jo Håvard her, du ramlet av mølla, gjorde du det? Stemmer. Og jeg, for meg så gikk det bare i svart, så dere kan jo... Alle kan teste seg. Men litt sånn, før, nå har du snakket mye om vår trening. Dere trener jo dere også, en grunn til at dere drar opp på tirsdag til Beito for å ligge her i nesten 6 dager. Ja. Så var det jo bra prestasjoner på mølla, og teknikken så bra ut der. Ja. Og hvordan har det gått opp på Beito her nå? Det har gått... Ja, ok. Vi skal... Vi har jo fått med oss at du er glad i å vise klipp på andre som drittkjøyt. Jeg har bedt om litt teknikkvideoer fra ski og langrenn nå. Hva er dette for noe, Jamel? Er det min feil at jeg ikke klarer å preparere løypen her, sånn at det kommer en libaneser som kanskje har en 2-3 kilo ekstra, skal være så uheldig å havne ut i...
Jeg gikk rundt løypa her I går, og så lurte jeg på hvem den idioten som har lagd det enorme hullet I løypa? Da sier jeg her, hvem, altså jeg tenkte, det mulig å gå på trynet her? Har du sett at det mye vilt dyr, så vilt som går rundt her? Jeg trodde det var en elg som hadde lagt seg ned. Du, det her magiske talkshowet går mot slutten, forferdelig trist det, men vi skal se et fint innslag til slutt. For det å komme til OL som langrennsløper I Norge, det omtrent like enkelt som ja, å steke vafler mens du går på rulleski. Men Ellen Søholi, hun har funnet løsninger på det her problemet. Hei, mitt navn Ellen, og jeg satser mot OL I 2022. For? Australia. Australia hadde jo ikke noe stafettlag I OL, så jeg at okay, de trenger jo åpenbart en person til på dette laget. Jeg har australsk statsborgerskap, så jeg født der. Jeg hadde lyst til å sette meg et skikkelig ambisiøst og ganske kult hårete mål, og bestemte meg for, ok, jeg går for det. Jeg skal gå på langrenn, og jeg skal til OL I 2022. Men spørsmålet, kan du gå på ski? Ja, jeg gikk jo til jeg var 16 år. Jeg jo instruktør I skiforeningen blant annet, så jeg har jo... lært meg noe gjennom årene, men det fremdeles ganske mye tekniske ferdigheter som skal innprentes, så det jobbes hardt. Vi forbinder I Australia med sommer og sol året rundt. Det gode skiforhold der? Ja, du har et par steder som ligger på 1700-1800 meter, hvor det faktisk... Du har ganske vått og kaldt, men så har du også ekstremt fine forhold oppe på fløyen der, og du føler at du på vidda og går på ski, men ingenting blir det samme som Norge da. Du sa at du skiinstruktør. Du har jo forsøkt på norsk fjernsyn å lære Kalle Helvang Larsen å stå på ski. Ja, stå stille på stedet. Dette sånn man gjør på skikurs? Dette sånn vi gjør på skikurs. Sånn gjorde vi på diskotek da jeg var yngre. Jeg synes egentlig vi klarte oss ganske bra. Jeg hadde aldri trodd at vi skulle få Kalle til å gå så bra på ski som han gjorde, men han endte jo faktisk opp med å ha en stor forbedring til tross for at det var på kunstgress inne I studio. Dermed skal jeg kvalifisere meg til OL. Det hele startet som liten jente I Falls Creek I Australia. Men det å komme seg til OL, altså selve kvalifiseringsprosessen, hvordan den? Da, for å komme inn på landslaget så trenger jeg to renn under 140 fiskpoeng. For meg da, så det ganske vanskelig å få det her I Norge, fordi nivået såpass høyt. Målet mitt jo å klare å få det I år, og så komme inn på landslaget neste år, slik at jeg kan konkurrere litt I World Cup, forhåpentligvis VM, og så OL I 22. Det har vært en helt magisk stund I lag med dere to. Lykke til med det dere skal drive med. Lykke til med å... finne motivasjon I å gå verdenscuprenn. Og så... tusen takk. Og så det... Vi må jo gi det. Lykke til, og så snakkes vi. Kanskje. Takk. Mest sannsynlig.